I forbindelse med våren og sommeren, så bør vi se litt på hva vi kan gjøre med ytterveggen vår. Vi husker veldig godt strømregningen som var sist vinter, og nå har vi muligheten til å kanskje gjøre noe med det. Vi anbefaler i Rockwool å isolere ytterveggene våre på yttersiden. Det er det mange fordeler med, noen ulemper kanskje, men vi ser flere fordeler ved å isolere på yttersiden enn å ta det innvendig. Du får tatt alle kullebroer, etasjeskillere, alle innvendige vegger som tilstøter yttervegger, får vi da isolert på yttersiden. Med rent el-systemet til Rockwool så har vi heller ingen stendere som står mellom isolasjonen. Det er et helt skikt med isolasjon på yttersiden av bærende konstruksjon. Vi benytter trelekter, eller vi kan benytte stållekter. Stållekter er å benytte der hvor det er behov for mye oppretting.